Kondo-san! Det var en gang i et fjernt liggende land bodde det en familie som het Darling. Deres eldste barn var Wendy, og sønnene deres var Jon og Mikael. En natt dro foreldrene deres for å spasere i byen. Barna, som var alene hjemme, hadde det fint ved å spille spill sammen. Da de ble slitne og søvnige, begynte søsteren å fortelle dem historien om Petter Pan. Det var en gang, i et hemmelig land langt til det fjerne, bodde det et barn som heter Petter Pan. De sovnet alle sammen. Senere våknet Wendy av en lyd som kom fra vinduet. Og hva så hun? Det var et barn og en flygende fe foran henne. De satt på vinduskarmen og lo til henne. God kveld, jeg heter Petter Pan. Jeg er helten i historien du fortalte brødrene dine. Selv om du mistet noen detaljer, var det fortsatt en fantastisk eventyr. Og jeg heter Tingelil. Du kan kalle meg Bjelle hvis du vil. Du kan bruke hva du vil. Som du ser, er jeg en liten fe. Jøss, så du er ekte. Jeg er veldig glad for å møte deg. Selvfølgelig er vi ekte, men vi bor i det hemmelige landet. Vi er veldig nære venner med Petter Pan. Vi har kjent hverandre lenge. Jeg har en idé. Petter Pan, la oss ta med barna og dra tilbake til landet vårt. Hva sier du? Åh, for et eventyr det ville være. Jeg elsker eventyr. Men du kan fly, og vi, vel, vi har ikke vinger, og vi kan ikke fly. Ikke tenk på det. Jeg drysser litt festøv på dere, så kan dere fly akkurat som oss. Wendy, som ønsket å gå på dette eventyret, vekket brødrene sine med en gang. Jon og Mikael, som da så Petter Pan foran dem, ble utrolig overrasket. Ja, og jeg ble også overrasket da jeg så dem. Men Petter Pan og Tingelil fra historien er ekte, og de inviterer oss til sitt hemmelige land. Hva? Et hemmelig land? Hvor er det? Hvordan kan vi komme oss dit? Vi må bli med. La oss dra, søster. Vær så snill. La oss dra! Wendy ble med glede. I det øyeblikket Tingelil drysset festøvet på barna, begynte de å sveve i luften. Overrasket ble de alle sammen, og så begynte de å fly ut av vinduet. Hoho, kult! Se, Jon, vi flyr! Kom igjen, vi har en lang vei å reise. Etter en lang reise kom de til det hemmelige landet. Etter en lang reise kom de til det hemmelige landet. I dette landet bodde ville dyr, indianerne, feer og tapte barn, men også veldig farlige pirater. Sjefen til piratene var kaptein Hook. Kaptein Hook var Petter Pans største fiende. Årsaken til denne fiendskapen var på grunn av noe som skjedde tidligere. En dag hadde kaptein Hook fanget indianernes prinsesse. For å redde prinsessen kjempet Petter Pan kaptein Hook. Kuttet en av hendene av med et sverd, og hånden falt i sjøen. En krokodille spiste den samme armbåndsuret til kaptein Hook. Nå svømte krokodillen rundt og laget tikk-tokk, tikk-tokk-lyd. Så krokodillen ble kalt tikk-tokk.
For å erstatte hans manglende hånd byttet de den ut med en krok. Og slik ble han kjent som kaptein Hook. Peter Pan og barnet dro til Peter Pans hus uten å bli sett av kaptein Hook. Kapteinen spionerte alltid på alle i det hemmelige landet ved å bruke kikkerten sin, så de var forsiktige og gjemte seg på veien. Det var nøyaktig 3 tapte barn i Peter Pans hjem. De var også barn som ble fanget av kaptein Hook og reddet av Peter Pan. Med en gang omringet de Wendy. Velkommen, så det betyr at vi skal spise deilig mat. Må jeg alltid lage mat bare fordi jeg er jente? Men vi... Glem det. Dere er heldige at jeg liker å lage mat. Selvfølgelig skal jeg gjøre det. Og jeg vil også fortelle dere historier om natten før dere sover. Hurra! Yippie! Barna klemte Wendy lykkelig. Wendy oppførte seg som moren deres. Hun lagde deilig mat, bakte kaker og fortalte historier før leggetid. De ble veldig gode venner med Peter Pan. De gikk sammen i skogen og ble bedre kjent. Men Tingelil var ikke så glad for dette nye vennskapet. Hun trodde at Peter Pan hadde glemt henne, og at han forsvømte henne, og så begynte hun å bli lei av Wendy. Wendy må reise hjem. Peter Pan er min venn. Jeg er den som fant ham i det tapte skogen og førte ham til vårt hemmelige land. Nå tilbringer han mer tid med Wendy i stedet for meg. Jeg må finne en løsning på dette. Wendy hadde ingen anelse om dette. Hennes eneste tanke var å hjelpe alle i dette hemmelige landet. En dag, mens Peter Pan og Wendy pratet og satt på en sten i det hemmelige landet, spionerte kaptein Hook på dem med kikkerten. Der er han! Det er Peter Pan! Skynd dere! Alle løp rundt skipet og skjøt og prøvde å skyte Peter Pan. Du idioter! Ikke skyt meg! Dere må skyte Peter Pan! Tingeli, ta Wendy et trygt sted. Jeg skal til pratskipet. Denne gangen blir det din slutt, herr Hook. Kom igjen, Wendy. Skynd deg! Tingeli lagde umiddelbart en plan og forlot Wendy på toppen av en sky. Hun gikk deretter rett ned ved siden av barna. Hei barn, Peter Pan sa at det var en stor fugl på skyene og at vi skulle skyte den. Straks tok barnet buene og skjøt pilene mot skyene. I mellomtiden hadde Peter Pan et møte med kaptein Hook på skipets dekk. Vil du ha en krok til på den andre armen også, kaptein? Hvis du har mått, burde vi sverdkamp. Jeg venter på deg på stranden. Du kommer hvis du ikke er redd. Peter Pan fløy til stranden, og skipet nærmet seg kysten. Til slutt begynte disse to fiendene å slåsse med sverdene sine. En liten stund senere hørte kaptein Hook en kjent lyd bak seg. Tikk, tokk, tikk, tokk. I det øyeblikket han hørte denne lyden, snudde han seg i panikk og så TikTok komme mot ham. Han kastet sverdet i luften og løp så fort han kunne på skipet. Mamma! Mamma! Peter Pan lo høyt av kaptein Hook. Plutselig tenkte han på Wendy. Han dro rett til Wendy for å se hvordan hun hadde det. Og til sin skremmende overraskelse fant han Wendy liggende på gulvet med en pil i brystet. Peter Pan var veldig lei seg og også veldig livredd. Han trodde at det var hans feil med hva som hadde skjedd med Wendy. Tingelil, barn, hva har skjedd her?
Tingelil ba oss skyte fuglen i skyene. Hun sa at du hadde bedt om det, så vi skjøt på skyene. Men det var ikke en fugl, det var Wendy. Alle barna var veldig triste og gråt. Tingelil, du løy for oss. Peter Pan bøyde seg ned og tok pilen ut av brystet. Men det er ikke noe blå på denne pilen. Pilen hadde truffet knappen til Wendys vest og hadde ikke gjennomboret brystet hennes. Peter Pan skjønte med en gang at hun bare hadde besvimt av redsel og hadde falt i bakken. Wendy! Wendy, kom igjen! Våkne opp! Wendy, som hadde åpnet øynene og reiste seg, gjorde alle glad. Alle klemte henne med glede. De gikk alle sammen tilbake hjem. Tingelil så på alt som foregikk fra toppen av treet. Hun skammet seg så over det hun hadde gjort. Hun dro til Peter Pans hus og ba om unnskyldning fra alle. Jeg er så lei meg. Jeg beklager alle sammen. Spesielt Wendy. Kan du tilgi meg? Jeg gjorde det fordi jeg ble misunnelig på vennskapet ditt. Jeg er så skamfull. Jeg skylder deg livet mitt, Tingelil. Ingen kan noensinne ta plassen din. Vi vil alltid være sammen, men det her du gjort er veldig galt. Jeg vil at du skal gå til fetere og tenke på hva du har gjort i kveld. Wendy tilga Tingelil. Men siden Peter Pan hadde bedt henne om å dra, gikk Tingelil tilbake til fetreet. Alle er veldig slitne i dag. Kom igjen, barna. Nå er det sovetid, men først er det en historie. Den natten fortalte Wendy barna historien om de tre barna som dro til et hemmelig land. Egentlig var det historien om seg selv. Brødrene hennes ønsket å reise hjem. De savnet virkelig moren og faren. Wendy ropte til de tapte barna. Vi skal hjem. Vil dere være med oss hjem også? Bli med deg til ditt virkelige hjem. Hurra! Jeg kan ikke tro det. Vi skal få et skikkelig hjem. Peter, hvorfor blir du ikke med oss også? Du kan bo hos oss om du vil. På ingen måte. En dag skal dere alle vokse opp og bli gamle, men jeg vil være barn for alltid. Neste dag drysset Tingelil festø på alle sammen igjen. Akkurat da Wendy og barnet begynte å fly, klarte kaptein Hook å fange dem alle, som hadde spionert på dem med kikkerten sin. Han bindet dem fast til masten på skipet. Tingelil så på alt som foregikk, dro til Peter Pan og fortalte hva som hadde skjedd. Peter Pan, skynd deg! Alle er fanget, redd dem! Hva? Vennene er fanget? Nå har jeg fått nok av denne kapteinen. Din slutt har kommet. Denne gangen skal jeg lage krokodilmat av deg. Straks fløy han mot skipet. Da barna så Peter Pan, ropte de med glede. Det er Peter Pan! Hurra! Vi er reddet! Kapteinen angrep umiddelbart Peter Pan med sverdet. De startet begge med sverdkamp. De kjempet lenge. Plutselig hørte Peter Pan lyden av TikTok igjen. Han ville ikke gå glipp av denne muligheten og slo kapteinen og dyttet han i sjøen. Da han så at kaptein Hook hadde falt i sjøen, svømte TikTok raskt mot ham. Alle Hooks menn som skjønte at de hadde tapt, hoppet også i havet. Mamma! Mamma! Din slemme kaptein, bare stikk av. Du skal se nå hvordan det er å fange vennene mine. Nå var alle i det hemmelige landet frigjort fra piratene. Nå hadde de også et skip.
Peter Pan løsnet umiddelbart barna og frigjorde dem. De feiret denne seieren ved å seile rundt med skipet. Peter Pan var nå kaptein. Ja, det er på tide å reise hjem nå. Jeg skal sørge for at dere alle kommer hjem trygg. Hurra! Hurra! Tusen takk for alt, Peter Pan. Jeg vil aldri glemme deg. Jeg glemmer deg heller ikke, Wendy. Vennligst forstå meg, men jeg kan ikke bo her. Peter Pan var faktisk lei seg for at han skulle skille seg fra Wendy og barna. Det var bra at Tingelil alltid skulle være sammen med ham. Kan vi komme og besøke deg, Wendy? Selvfølgelig, når du vil, Tingelil. De klemte og tok avskjed med hverandre. For siste gang fløy alle hjem, og familien deres tok dem imot med glede. Wendy, Jon, Mikael, vi har savnet dere. Hvor har dere vært? Hvem er disse tre barna? De er de tapte barna, mamma. Vi har nettopp kommet tilbake fra det hemmelige land. Hemmelig land? Wendy fortalte familien sin alt som hadde skjedd med dem. Moren og faren var sjokkert, men utrolig glad for å bli gjenforent med barna sine igjen. Da Wendy så ut av vinduet, var Peter Pan og Tingelil allerede fløyet langt, langt borte. Wendy vinket fremdeles. Peter Pan, vil vi treffe deg igjen? Det var en gang i et veldig fjernt land bodde det en kvinne som desperat ønsket et barn. Hun gråt hver dag av tristhet. En dag mens hun gråt, dukket det opp en fe for henne. Hvorfor gråter du? Si meg hva det er, kanskje jeg kan hjelpe deg? Jeg har ingen her i livet. Jeg vil ha en liten datter. Hun kunne være en venn for meg. Ok, ikke gråt lenger. Jeg skal gi deg et frø, plant den og plassere det hvor den kan få mye solskinn, og syng for den hver dag. Når den har vokst opp og blomster, vil du se en overraskelse. Med en gang gjorde kvinnen alt som feen sa. Hun satt ved blomsterpotten og sang til den hver dag. En dag så hun en liten spire. Kort tid etter ble spiren til en roseknopp. Kvinnen var så glad og glad. En dag, da hun luktet rosen, kysset hun den. Plutselig, men sakte, begynte rosebladene å utfolde seg. Inni der satt det et blondhåret roseskinn, en liten jente som var så liten som en tommel. Hun var både veldig sjokkert og glad. Hun skjønte hvorfor feen hadde gitt henne det frøet. Hun tok straks jenta i håndflaten og begynte å snakke med henne. Min vakre jente, velkommen hjem. Jeg er moren din. Ditt navn skal være Tommeliten. Hun lagde straks en vugge for henne av valnøtskjell, en seng av fiolettblader og et teppe av roseblader. Tommeliten var så fornøyd med moren. Hun sang sanger og danset med henne. Moren fylte en kopp med vann og plasserte noen valnøttskjell inni. Tommeliten ville ri på løv og skjell i flere timer. Tiden gikk og gikk, og Tommeliten hadde vokst, men hun var fortsatt knøttliten. En natt, da Tommeliten sov i sengen sin, kom en stygg frosk inn gjennom et åpent vindu. Han stirret på Tommeliten mens hun sov. Den er så vakker. Nettopp den perfekte jenten som kan være min svigerdatter. Sakte løftet han henne opp og plasserte henne ved siden av dammen i hagen. Sønnen løp straks mot faren. Pappa, jenten som skal være min kone er så vakker. La oss legge henne på denne lotusblomsten til vi forbereder alt, slik at hun ikke stikker av.
da Tommeliten våknet og åpnet øynene om morgenen, så hun at hun var på en lotusblomst. Hun ble villredd og begynte å gråte. All fisk i dammen som hørte stemmen hennes, svømte mot henne. Hvorfor gråter du? Hva er det som foregår? Hva gjør jeg her? Jeg sov lykkelig i sengen min. Jeg åpnet øynene, og jeg er her. Jeg vil hjem til moren min. Den stygge frosken og sønnen hans la deg her. Dere skulle gifte vel? Vil du ikke det? Nei, nei! Hjelp meg! Vær så snill! All fisken begynte å gnage på stilken til lotusblomsten som satt fast i bunnen av dammen. Da stilken brøt, begynte lotusblomsten å drive med vinden. Den fløt helt til siden av dammen. Men denne gangen var det en bille som bodde på treet som så Tommeliten. Et interessant insekt som ikke ser ut som oss. La meg ta det med hjem, så mine også kan se det. Han grep straks Tommeliten og tok henne med hjem til seg. Vennene hans ble veldig overrasket. Det ser ut som et menneske. Ta henne bort. Vi vil ikke ha henne her. Billen trodde at han hadde gjort vennene sine sint, så tok han Tommeliten og lot henne være igjen i skogen. Tommeliten, som var utrolig sulten og tørst, hun prøvde å drikke vann fra blomstene. Siden hun ikke fant noe å spise, følte hun seg svak. Været var også veldig kaldt, så hun begynte å skjelve. Klærne hennes var egnet for sommeren. Hun gikk lenge for å finne seg et overnattingssted. Til slutt, foran en liten jordbakke, dukket det opp en dør. Hun banket på døren av glede. En eldre damemus åpnet døren. Jeg er veldig kald og veldig sulten. Ta meg inn, er du snill. Og hvem er du? Jeg heter Tommeliten. Jeg skal fortelle deg alt som har skjedd. Men først kan du ta meg inn. Jeg er så kald. Kom inn, vakker Tommeliten. Da hun gikk inn, matet fru Mus Tommeliten til hun var mett. Og hun fortalte fru Mus alt som hadde skjedd henne. Etter å ha bodd sammen en stund, plutselig en dag banket noen på døren. En gjest hadde kommet. Velkommen her, Muldvarp. Takk og takk. Og hvem er denne vakre jenta, fru Mus? La meg introdusere deg. Dette er Tommeliten. Vi bor her sammen nå. Veldig hyggelig å møte deg, min herre. Muldvarpen beundret skjønnheten til Tommeliten. Fra den dagen besøkte herr Muldvarp fru Mus hver dag. Han hadde med seg mange gaver og mat for å få Tommelitens oppmerksomhet. Etter en stund bestemte herr Muldvarp seg for å snakke med Tommeliten. Tommeliten, jeg liker deg veldig godt. Jeg vil gifte meg med deg og stifte familie. Selvfølgelig hvis du også vil. Herr Muldvarp, tusen takk. Du er veldig snill mann, men jeg tenker ikke på å gifte meg. Om natten ville fru Mus snakke med Tommeliten om dette. Hun trodde Tommeliten kunne bli lykkelig med Muldvarpen. Hvis du ikke vil gifte deg, så drar vi med en gang. Men la oss bare gå til huset hans for å se. Hvis du ombestemmer deg, da vet du hva slags hjem du skal bo i. Hva sier du? Grunnen til at Tommeliten ville ikke gifte seg med herr Muldvarp var at muldvarper levde under jorden uten å se solen. Dette passet ikke for henne. Hun var en solskinnspike. Tommeliten ville ikke knuse fru Muses sitt hjerte, så hun fulgte etter henne, og de satte kursen hjem til han. Men før de kom dit, så de et bevisløst due på vei. Tommeliten løp rett bort til den. Hun ville vite hva som hadde skjedd.
Da hun så nøye undersøkte duen, skjønte hun at duens finge var skadet. Hun løp hjem, grep førstehjelpsutstyret og kom tilbake til den bevisstløse duen. Hun kledde såret og pakket det tett inn. Den hvite duen som klarte å åpne øynene, begynte å drikke litt vann. Jeg vil aldri glemme din vennlighet, Tommeliten. En dag vil jeg hjelpe deg også. Om natten snakket Tommeliten med fru Mus. Kjære fru Mus, det er noen få ting jeg trenger å fortelle deg. Først og fremst vil jeg ikke gifte meg med herr Murvalp. Han tilhører underverden, og jeg til jorden og solen. Men tusen takk for alt du har gjort for meg. Du reddet livet mitt, men jeg savner moren min og hjemmet mitt veldig mye. Jeg vil be duen ta meg med hjem så snart den blir frisk. Helt i orden, Tommeliten, som du ønsker, så lenge du er fornøyd. Alle i mitt sted vil ha gjort det samme. Det har vært en glede å møte deg. I like måte, fru Mus. Jeg kommer til å savne deg veldig mye. Noen dager senere ble duen helt frisk. Nå er jeg bedre, Tommeliten, og må dra. Trenger du noe? Ja, jeg vil be deg ta meg med hjem. Kan du gjøre dette for meg? Med glede. Tommeliten tok farvel med fru Mus og klatret opp på duens rygg. De fløy opp i luften. For å ikke falle av på grunn av vinden, holdt Tommeliten ordentlig fast i duen. Da de til slutt kom frem til Tommelitens hjem, slapp fru Due henne av, og hun landet blant blomstene i hagen. Hun takket henne igjen da hun svevde opp i luften. Tommeliten, som endelig var hjemme etter måneder, løp til moren og ga henne en stor klem. Moren hennes var overlykkelig. Gud, for en vakker dag! Jeg er så glad! Vi er endelig sammen igjen! Velkommen, min vakre jente! Jeg har savnet deg så mye! Jeg har savnet deg også, mamma! Jeg skal fortelle deg alt jeg har vært igjennom. La oss aldri være fra hverandre igjen. Etter alt som hadde skjedd, gikk Tommeliten aldri langt fra hjemmet, og hun lekte ofte med blomstene i den solrike hagen. En dag la hun merke til en veldig spesiell, glitrende, vakker blomst som solen. Hva er det for en blomst? Jeg tror ikke jeg noen gang har sett det her. Tommeliten hoppet fra blomst til blomst og nærmet seg blomsten. Og akkurat i det øyeblikket åpnet kronbladene til den glitrende blomsten seg. Tommeliten så da en kjekk liten mann akkurat som seg selv. Hvem er du? Jeg er denne hagens fe. Og du, vakker jente, hvem er du? Jeg heter Tommeliten. Moren min valgte dette navnet fordi jeg er så liten. Dette er hagen vår, men jeg har aldri sett deg her før. Både blomsterfeen og Tommeliten hadde aldri sett noen i deres størrelse. Med denne forbauelsen likte de hverandre ved første øyeblikk. Etter hvert som tiden gikk, ville de leke i hagen, spille spill og tilbringe tid sammen, og en dag... Tommeliten, jeg vil gjerne spørre deg om noe. Vil du gifte deg med meg? Tommeliten ble veldig glad da hun hørte forslaget hans. Til slutt skulle hun ha noen som hun elsket å tilbringe tid med, som hun alltid kunne leve med blant blomstene. Og hvis hun giftet seg med han, kunne hun jo bo nær moren. Selvfølgelig, min prins. Som en bryllupsgave drysset blomsterfeen eventyrstøv på Tommeliten, og plutselig fikk Tommeliten vinger. Blomsterfeen og Tommeliten levde lykkelig i mors hage alle sine dager. Kom da, sønn! Det var en gang den store stygge ulven vandret gjennom skogen. Mens han gjorde det, tenkte han på en smart idé.
Men for å gjennomføre planen sin, trengte han hjelp. Silly! Silly! Hvor er du? Ulven gikk inn i Stile sitt hus og så at hun satt og designet nye klær. Kan du lage et kyllingkostyme til meg? En frakk med kyllingfjær? Eller en lue med en kam? Nei, nei, et kyllingkostyme. Jeg trenger den til en fest jeg skal på. Stili ble mistenksom til ulvens forespørsel. Jeg har ikke hørt om noen fest. Hvor er den? Det blir i sentrum, men det er bare for ulver. Ok. Da skal jeg gjøre mitt beste. Stili og jeg jobbet dag og natt med å samle kyllingfjær fra gården. Etter noen timer var hun ferdig med å sy kostyme. Wow! Det er virkelig vakkert! Jeg ser ut som en kylling! Du ser ikke så fasjonabel ut, men hvis dette er det du vil ha, så... Nei, nei! Det er fantastisk! Hane? Sa jeg hane? Nei, jeg mente ulvevennene mine. Ja, det var det. Jeg tror du er inne på noe, men jeg har også en plan. Ulven dro hjem. Da det ble mørkt, tok han på seg kostyme og snek seg inn i hønsegården. Han skulle lure kyllingene og stjele eggene deres. Ulven kom inn i gården, men kyllingene var ikke der. Jeg trengte ikke kostyme tross alt. Uansett, de eggene er mine. Hva gjør du, fru høne? Jeg skulle varme opp eggene. De kan ikke bli kalde. Vi vil ikke ha rare kyllinger her inne, ok? Yes! Jeg drar! Ikke bli opprørt! Hjelp! Trodde du at du kunne lure meg? Det stemmer! Løp! Løp! Det var en gang kunstnergeita som gråt under et tre. Hva er i veien, geitekilling? Min blåste bort maleriet mitt, og nå sitter det fast langt oppe i treet. Dette? Ja, kan du hente den for meg? Da fikk ulven en ond idé. Jeg skal ta den ned for deg, men til gjengjeld...
må du gjøre meg usynlig. Kunstnergeita tenkte på det og kom opp med en idé. Jeg vil at ingen skal se meg. Ok. Ok, stå i ro. Kunstnergeiten malte ulven utrolig bra. Ingen klarte å se forskjell på ham og låveveggen i tre. Se! Ingen kan se deg nå! Ulven var ekstremt glad, så han gikk umiddelbart til hønsegården. Ulvens plan fungerte utrolig bra. Siden ingen kunne se ham, tok han eggene ett etter ett. Da ulven åpnet gårdsdøren, kunne ikke engang kunstnergeiten se ulven da han gikk i ett med tredøren. Å nei! Jeg tror jeg gjorde noe galt! Ulven drar med eggene! Kunstnergeiten gikk for å snakke med hunden med en gang og fortalte ham alt. Hvor tror du at du skal? Hvorfor har du alle de eggene i hendene? Hvem? Meg? Du kan ikke se meg. Ikke vær så sikker. Hva med den halen din? Gi tilbake eggene, nå! Vel, det var bare en liten spøk. Og jeg skal vise deg en spøk også, etter at jeg har satt disse eggene tilbake på plass. Når hunden la eggene tilbake, begynte han å jage ulven. Dette blir mitt beste maleri! Med solnedgangen og hunden som jaget ulven, lot kunstnergeiten seg inspirere og skapte et nytt maleri.